Hvilken lek leker de under landsmøtet til Arbeiderpartiet? Jeg helt blank, ja. Skattejakten. Det var veldig bra. Det burde jeg tatt, søren. Hvordan ser du at en bil er polsk? Polakken. Ja, den var litt tørr, men den var god. Ja, litt tørr, ja, den var god. Hva får du hvis du krysser meg med verdens mest berømte artist? Høylytt klagesang over regjeringen. Justin Bieber. TV2-nyhetene i går fikk Trygve Slagsvold Vedum latteranfall da han ble spurt om hvordan partiet kan love å redusere grensehandelen uten å kutte i avgiftene på alkohol. Trygve Slagsvold Vedum vil ikke stille til intervju i dag, men Vedums lattefylte svar faller uansett ikke i god jord her mellom handlevognene. Det var jo tydelig intervju, spør du meg. Han er ute og kjører her, den gode Vedum. For det. Pilotøys, jeg vet ikke. Han er vel pilotøys? Ja, jeg synes det, men det han sier, bare så ler ut av det. Det henger ikke på greip. Han sier han kan bli statsminister. Nei, det kan du vel aldri tenke meg. Ja, tenk hva blir det. Hva synes du om det? Jeg vil ikke ha en sånn statsminister. Alkohol, tror du ikke det er en av de viktigste årsakene til at folk drar over grensen? Jeg tror egentlig Pepsi Max og ikke alkohol. Du tror det er viktigere enn alkohol? Altså, sånn er, i hvert fall en av de viktigste. Også alkohol er også viktig, så jeg skal ikke undervurdere at det er en del av det som... Altså, øl for eksempel, at det er en grunn for at folk tar turen. Også, og da har vi gjort en prioritering, at vi mener at det å redusere... Ja, ja. Jeg skal si at Systembolaget i Strømstad omsetter for over 2 milliarder i året. Er du ikke enig i at alkohol er en av de viktigste årsakene til at folk drar over grensa? Altså, vi i Senterpartiet mener at det er viktigere å ha lavere avgifter på pølser og pizza enn pjolter og pils. Nei! Mens Vedum ler, kan vi fortelle at omsetningen har økt med hele 76% på Vinmonopolets utsalg nær den stengte svenske grensen i oktober i år. Er du seriøs? Ja, nå går tilbake her da. Ja, jeg er seriøs på det, ja. Flire av det spørsmålet som Vedum gjorde i går, synes jeg er ganske alvorlig. Dette handler om jobbene til folk. Pølser og pizza, en pjolter og pils. Så alvorlig er Sylvi Listhaug når hun hører Vedum spøke om alkoholavgifter. Slagsvold Vedum prøver å framstille seg som en som er opptatt av Norge og opptatt av arbeidsplasser her og sånn, mens Hassit alternativ i realiteten da kommer til å frata mange, mange mennesker jobbene. Ja, krakken bortått TV-glaset og sett dere for å se. Det er på tide med juledebatten. Og vel møtt til debatt, statsminister Erna Solberg, Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre, FRP-leder Siv Jensen og sist, men ikke minst fugleskremsle fra Maskorama, Trygve Slagsvold Vedum. I kveld skal vi ta for oss det viktigste man kan servere gjestene sine i jula, og da snakker jeg ikke om Jägermeister Støre, da snakker jeg om julemat. Kan de av dere som spiser ribbe på julaften si et klart og tydelig nøff? Nøff! Nøff! Og da, ja, da er det vel egentlig bare den som spiser pinnekjøtt, sier et klart og tydelig. Trykker og sandkake må i hvert fall på plass, og pepperkake bør man jo ha. Sandkake? Ja. Husker det bare tørt? Jo, men jeg lurer på det kanskje er mest tanken på å spise det. det er i grunn litt sånn som politikken din er. Du har noen tanker om hvordan det skal bli, men når du har sett det ut i praksis, det går ikke. Sandkaker får fram banneordet i meg, altså, for det svir. Jo, for det svir seg jo fast i disse formene. Og jeg har prøvd med bakepapir. Jonas Gahr Støre, banner du? Ja, jeg gjør det. Men jeg har sluttet å bake sandkaker, for da slipper jeg det. Ja, det er den eneste gangen du... Ja, nei, det er ikke det. Men jeg vil slå et slag, apropos Jägermeister. Men fortell om de andre gangene, da. Jeg banner? Ja. Ja, det skal, når jeg ser deg på TV. Nei, det mener jeg ikke. Det var... Ok, så...
Forresten, du klarte ikke å gi noe helt entydig råd på kakefronten. Hvor mange sorter det til råd? Det må være veldig... Jo mer usynt, jo flere, jo bedre, egentlig. Ja. Du så fint på Ja, det vanskelig å henge med på det du sier, faktisk. Det der kan jeg bygge med 16 år. Det imponerte ingen damer, sier jeg. Ingen. Jeg prøvde I herden, hadde den sveisen og blunket litt til damene og sånn. Avvist hele tiden. Jeg tror det bedre uten, faktisk. Ok, det var det. De ungene opp mot 30 år, så det spennende fortsatt. Og så mener jeg at det helt innenfor å kunne sove, men jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få tid til det. Og så det jo... Tanken hvis jeg skulle legge og søve sånn, så ser døtteren mine se på meg hele tiden og teller ned. Det hadde ikke vært mulig, tror jeg. Du må jo stille håret også. Jeg må stille hår. Ja, det mye jobb, vet du. Kanskje litt sånn ekstra fine fjong. Bytter tema dere, og over på julefilmene. For julen jo en tid der også dere folkevalgte har lov til å krølle dere sammen på sofaen foran tv-skjermen der hjemme. Og da lurer jeg på, hva synes dere best å se på I jula? Bortsett fra repriser av Dagsnytt 18, selvfølgelig. Erna Solberg. Ja, hva din favoritt julefilm? Die Hard 2. Det å lete etter den ene mandelen. Streng mandelpolitikk. Så tenker jeg at hvis man skal ha fordelingspolitikk I det, så får jo det barnet som finner mandelen dele gaven sin med de andre barna, da. Eller noe sånt. I fjor så... Jeg skjønner ikke, altså... Hva det som har skjedd med deg? Nei, altså, jeg synes det helt fint. Vi har jo barn I vår familie som ikke glad I grøt, så de har fått mandel I pølsen. Sant? Det viktig. Herregud, det viktigste. Juleselskapene her, så må vi bli invitert til.